I går så vi litt fremover og prøvde å finne ut hvordan økonomien skulle gå i 2014. I dag tenkte jeg at vi skulle se bakover. Jeg lurer på hvordan synes politiet at 2013 gikk? Hvordan var 2013 sett med politiets øyne? Det var et aktivt år. Mye fokus på styrking av beredskap, noe jeg synes vi kom ganske langt med. Vi føler oss godt forberedt nå hvis det skulle skje noe stort. Når det gjelder straffesakssiden, som jo er en viktig del av vår virksomhet, så er jeg i all hovedsak godt fornøyd. Antall forbrytelser gikk ned, og det har han gjort over ganske mange år nå, og det er jo alltid positivt. Og særlig er det bra at antall vinningsforbrytelser er gått vesentlig ned i løpet av 5 år med ca. 11%. Og når det gjelder vinning, så er det vel neppe så store mørketall, særlig ikke for innbrudd i bolig, hytte og verste bedrift, for folk melder jo stort sett når det er innbrudd, så jeg antar det som en reell nedgang i vinningskriminaliteten i Vestfold. Hva har du gjort for å få ta det? Nei, det er jo noe som har vært satsingsområdet over tid. Jeg tror det er to hovedårsaker. Det ene er at vi har en forsterket satsing over tid mot de såkalte gjengangerne. Det er jo et faktum at de fleste innbrudd blir begått av forholdsvis få personer. Så klarer vi å ta de som begår mest innbrudd, så får vi stoppet mye. Og så har det vært en veldig bra satsing over tid mot de såkalte mobile vinningskriminelle, altså utenlandske, gjerne østeuropeiske bander som kommer og gjør kjappe brekk og reiser fort ut igjen. Hvor trygt hadde vi det i Vestfold i forhold til resten av landet i fjor? Nei, altså kriminaliteten på landsbasis, den registrerte sådan, den anmeldte, har jo gått ned over lang tid. Jeg føler at vi er trygge i Vestfold, selv om det fremdeles er jo flere voldsanmeldelser enn vi skulle ønske. Det holder seg ganske stabilt, og det er jo selvfølgelig bekymringsfullt det. Vi skulle gjerne hatt voldstallene ned. På den andre siden så tror jeg nok at terskelen for å anmelde vold, og ikke minst seksuelle overgrep, voldtekt, overgrep mot barn og lignende forbrytelser, har blitt vesentlig lavere nå, mye av tabuforestillingene heldigvis borte, og vi har blitt mye flinkere sammen med helsevesen og andre til å behandle disse sakene. Så det kan jo også bety at det at anmeldelsene holder seg på et relativt høyt nivå, betyr at mørketallene er blitt færre, og det er jo da positivt. Så det er ikke bare på en måte å si at mange anmeldelser er negativt og få er positivt, det kan faktisk være helt tvert om. Det må analyseres for hver enkelt sakskategori egentlig. Hva er det kommer til å ha fokus på det neste året? Altså, hva er det du håper på at du skal kunne stå og si at det var positivt med fjoråret når vi står her om et år? Nei, jeg håper jo at saksbehandlingstiden da har gått ned, opplæringsprosenten som det heter er gått opp. Så håper jeg at jeg håper på en økning i antall grove narkotikaforbrytelser. Det kan høres litt rart ut, men det er fordi at da klarer vi å ta bakmenn og omsetningsleddene. Og det vil jo da gi seg utslag i færre mindre alvorlige narkotikaforhold, altså at færre ungdomhjerne faktisk får tilgang til å bruke narkotika. Så det er et eksempel på at flere alvorlige saker er positivt, for da kan vi stoppe tilførselen av narkotika mer enn vi klarer i dag. Å analysere sånne tall, det er selvfølgelig veldig, veldig vanskelig, fordi at det er så utrolig mye du må ta hensyn til i forhold til mørketall, hva du faktisk har sett etter, hvilke miljøer man er i, og så videre. Vi skal i hvert fall bevege oss videre. Vi er straks tilbake.